Maestrøm. Kissel. Denne rekka som produserer enormt. Og på undersida. Og tverrleggeren. Se på denne, Bjørn. Ja, se på Van Gilder der som er på vei mot venstre, og så stopper han, og så går han tilbake igjen. Og går seg fri og får lagt den i tverrliggeren. Av denne fantastiske pasningen til seiersmål i Askerhallen for to dager siden. Og så er det en tripping. Ja, det er høy kølle. Han er til Bøen Rokseth, men bommer på den. Og så går den kølla rett opp i ansiktet. Soleklar utvisning. Går inn. Halve utvisninga hun har gjort. Van Gilder, en litt dårlig pasning fra Kuhn, så Van Gilder kløner litt. Og der får faktisk også Stavanger en to minutter. Og filmer seg nå med huset igjen. Tommy Kristiansen. Frøystad. Så kommer skuddet. Krysstanga fra McCauley. Fanger nok en gang inn i Frisk Askers sone. Oi, oi, oi! Bøyer seg litt ned der, Kåsastøl. Har en tendens til å gå litt lavt. Saponari. Pashaw. Og så sitter den fra Nick Pashaw! Takkene til at Nick Pashaw ble hentet til Askeklubben. Høyre fatning og et meget bra skudd. Treffer nesten mål hver gang han skyter Pashaw. Og denne gangen så går den rett inn. Ut av egen zone. Oi! Mot Kåsastøl igjen fra Markus Søberg. Slapp av mer! Hei! Slapp av! DNB Arena. Ja, den er han vrir seg andre veien der. Plutselig bytter retning og igjen ned med hodet når han går ned til vantet der. Kveld mens Stavanger skal gjøre alt de kan for å gjøre 20-årsdagen til Kåsastøl. Trist og deprimerende. Her er Kissel. Legger igjen til Bøen Rokseth. Bøen Rokseth prøver å krige seg inn foran. Her er Kissel. Får han ikke kontroll på den på første. Ja, Van Gilder! I stedet så er Van Gilder midt i skuddsektoren uten at noen frispillere er i nærheten. Og da var det balanse i regnskapet. To mot én Stavanger! Så avslutningen på ingen måte god nok fra George Soares. Syns han har skutt mye til siden over i kveld, Bjørn. Jeg tror Helgesson er bortpå han, er han ikke det? Aner ikke, det er helt ærlig. Men her er det Saponari som får muligheten! Og Frisk slår tilbake umiddelbart! Og fest i Stavanger! De bildene gir ikke noe gode svar på det, Bjørn. Nei, det gjør de ikke. Han mister egentlig pucken i dragninga der også, ser ut til. Da tror jeg en får det, de gutta som er her i dag. Det har hun ikke gjort. Og det bues. Har du pucken, eller? I det Saponari. Mener du det? Det er en soleklar offside, Bjørn. Halvmeter. En soleklar offside. Frisk er meget heldige som går opp i ledelsen. Det er en soleklar offside. Ja, det er nesten to meter, tror jeg. Så det er synd at sånne ting blir oversett. Og så får vi se om det blir noe om sannheten, rettferdigheten, skal seire etter hvert her nå. På Stavanger tak i. Og så ender vi å finne løsningen oppe på blå. Solberg inn langs vant igjen. Salsten.
Solsten kommer til skuddet! Og det var åpningen! Stavanger til for seg selv nede i rundvantet, og Oilers ligger på, og det Josh Shore som styrer den avslutningen til Solsten. Helt foran Helgeson der, og setter han helt ut av spill. Ja, det en meget god styring av Ringrev. Josh Shore, så se hva... Så får han en knetakling fra linjemann på Jimmy Andersson. Her vil alle være med å leke. Oi. Og den styrk! Kissel! Nice drop! 3-2! Stavanger Oilers! Jimmy Andersson tar Fagiller den ned på tennis. Nystrøm iskaldt ned i hjørnet. Igjen for Frisk, Erik Follestad. Og så kommer Anders Bastiansen! Han får muligheten! Men den fine passningen, den omsetter Bastiansen med en avslutning rett opp i vinkelen. Dette er hockey! Og nå det tyst! Ja, vi snakket om 4 minutter enn at det kunne gå til sødden, men det var mye tid igjen. Vi har faktisk fått 2 skåringer, og det fortsatt minutter igjen drøyt. Hva hører vi? Kissel! Kissel! Kissel, det er mål! Stavanger avgjør! Skyter fra nesten død vinkel, og surrer den inn selv. Helgeson maks uheldig, treffer ryggen og går inn baken. Han sender den inn med hånda for over egen rygg.